På vegne av togpersonalet vil jeg få ønske hjertelig velkommen til å reise med Flåmsdalen. Turen går nå fra Flåmsdalen opp til Myrdal stasjon ved Bergensbana, 866 meter over havet. Flåmsbana 20 kilometer lang, og turen opp vil ta om lag en time. Største stigning på Flåmsbana 55 meter. For din egen sikkerhet, bør meg lese våre sikkerhetsoppslag om bord. Disse finner du i en ring av hver bord. On behalf of the train staff, I would like to welcome you on board the Flåm Railway. We will be traveling from Flåm on the shore of the Aurumsfjord up to Myrdal Station and the Bergen Railway, 866 meters above sea level. The Flåm Railway is 20 kilometers long.